Eh, Vanligvis så lager jo jeg Pokémon-videoer, eller at jeg streamer litt Fortnite og sånn, men en ting jeg har blitt, eller en ting jeg egentlig alltid har vært veldig opptatt av, det er dette med tastaturer. Så jeg tenkte jeg skulle kanskje prøve å lage en liten serie om litt tastaturer, og da tenker jeg at begynnelsen er jo et veldig godt sted å begynne. Så jeg tenkte jeg skulle snakke litt om mitt IBM Modell M-tastatur. Det er jo et tastatur som ble levert med den legendariske IBM PS2 datamaskinen, og mange kjenner nok igjen, eller den pluggen her begynner å bli litt utdatert, men de fleste moderne datamaskiner kommer jo fortsatt med en PS2-plugg for musetastatur, og opprinnelsen til navnet på den, PS2, det kommer jo fra en datamaskin. Nærmere sagt en PS2. Her har vi jo med ekte diskett. Den her dataen kommer jo også med en versjon som har 2 harddisker. Harddisken er faktisk hele 20 megabyte. Og den her funker dessverre ikke lenger, men litt sånn retro. Det som jeg pleier å gjøre med tastaturer, det er jo å rense de, og det er jo det jeg har tenkt å gjøre i dag. Vi kan jo se litt kjapt på oppbyggingen av bryterne i det tastaturet her, som er litt fascinerende. For her har man en liten fjøring inni, og når man trykker på knappen så klemmer man jo fjæra ned, og den får bryteren til å gå tilbake opp igjen. Og det ble jo borte veldig tidlig. Det er også senere versjoner av dette tastaturet her, hvor de bytter ut den teknologien her med en sånn gummimembran som var veldig, veldig vanlig i mange, mange år. Ok, men da skal jeg bare ta og rengjøre tastaturet litt mer her. Først så tar jeg bare noen wipes og tørker over, liksom, overalt. Og så tørker jeg også over bryterne, og så bruker jeg sånn elektronikkrengjøring, som er veldig, veldig fin. Få se, der fikk vi den. Det er jo hovedsakelig isopropylen. Det er jo ikke noe særlig å få på huden egentlig. Men det som er veldig fint med det, er at når man har rengjort noe med det stoffet, så fordamper det. Så det blir ikke noe rester igjen på. Sånn som med den her, så kjenner jeg nå at det legger seg litt såpe oppå, og da er sånn isoprop veldig fint for å bare få tørka av det, sånn at det ikke blir klissete, eller at det blir noe såperest på det. Skal jeg ta og plukke av alle knottene, og så vaske de en etter en. Se, nå ser det litt mer rent og pent ut i hvert fall. Jeg husker jo, når jeg fikk den dataen her, så var det jo det at den var gammel, ubrukelig, den skulle kastes, og det var ingen som på en måte så noe verdi i den på det tidspunktet. Den kunne ikke kjøre Windows engang, så de fleste synes jo den var litt sånn ubrukelig. Men sånn som disse tastaturene her, altså jeg tipper det tastaturet her har vært mer enn hele datamaskinen, siden den ikke skrur seg på lenger. Det hadde nok vært mulig å få liv i den. Men sånne tastaturer som det her, de går fra mellom 2500 til 7500. Og det som er litt gøy er jo at det tastaturet her, det har jo nordisk layout, er jo også, og det kommer faktisk også fra Lillehammer.
Det ble kjøpt nytt på Lillehammer, og det jo også litt gøy at det har liksom en sånn badge fra jeg tror ikke det noe som heter Computerhuset på Lillehammer lenger, så vidt jeg vet. Men det jo litt sånn fun fact. Det som litt synd med det tastaturet her, at det mangler en av disse hettene. Og det jo litt sånn jeg kommer til å se på fremover. Det ganske dyre, bare en sånn tast. Koster mer enn et nytt keyboard, liksom. Men det hadde jo vært veldig gøy å satt det tastaturet her litt tilbake i helt utmerket stand. Det kanskje ikke alle vet, hvis man ikke har Windows-tasten, så trykker man bare Ctrl og Enter. Se. Jeg tror jeg må smøre noen av de knappene i hvert fall. Jeg hadde litt det samme problemet her tidligere. Det kan jo også være at fjøra ikke i helt riktig posisjon. Så det som gjør at disse tastene her funker, det jo da at den lille fjøra, når man klemmer ned, så bøyer fjøren seg og skaper en kontakt inni der. Jeg hadde også det problemet med Enter. Den litt seig enda, men grunnen til at jeg så glad i det tastaturet her, jo fordi den lager en veldig flott klikkelyd, men det sies jo at det tastaturet her forferdelig dårlig til gaming. Nettopp fordi de har disse fjørene inni der, de litt trege, og de kan noen gang gi litt mye feil. I alle fall hvis man sammenligner med moderne tastaturer, gaming-tastaturer. Den klikkelyden her, og det mye spring-ping som det heter, at det ringer, når man har trykt inn tasten, så hører man det ringer litt etterpå, og det jo noe man kan fikse med å smøre fjærene, men det skal jeg ikke gjøre her nå i dag. Selv har jeg dette tastaturet eller den hele dataen har jeg vel hatt i kanskje 15 år. Den funket jo en god stund, 10 år kanskje. Den funket en stund, men fordi den har bare den ene prosessoren, man kan oppgradere den og sette inn en prosessor til, men den chipen hadde ikke den PC-en her, så den spilte jo ikke noe spill, for å si det sånn. Jeg tror den kunne spille Snake, og det var det liksom. Men det som litt spennende nå, at det firmaet som jobbet med å lage disse tastaturene her, de har nå begynt å lage nye tastaturer, nesten likt som det her. Det som den senere modellen med en sånn gummimembran da. Men det vel da mulig å da få kjøpt nye tastaturer av den typen her for de som entusiaster når det kommer til klikk i keyboard. Her har man jo også en sånn fin liten hylle å legge tastene opp på mens man rengjør de. Det ikke veldig mye brukt det tastaturet her, så det egentlig ganske greit å rengjøre litt sånn overfladisk. Vanligvis så skrur jeg tastaturene helt fra hverandre for å gjøre de rene. Det kanskje ikke alle vet, det jo at det tastaturet her det første tastaturet som har
nøyaktig denne layouten. Før dette tastaturet her kom, så var det mye forskjellig, mange små, mindre variasjoner, og alt er jo basert på skrivemaskiner. Og mye av grunnen til at man har dette QWERTY-layoutet, QWERTY, det er jo fordi hvis man hadde for eksempel AOS er jo veldig nærme der, men det er noe med hvor ofte man skriver bokstavene ved siden av hverandre, for jeg husker vi hadde en gammel skrivemaskin, og hvis man klemte inn mange taster samtidig, så var det sånne pinner som kom og trykte blekk på arket med alle bokstavene på, som et stempel, og hvis man trykte inn to ved siden av hverandre samtidig, så satt de seg fast på en måte når de gikk opp og skulle skrive. Så derfor ble det her tastsystemet utformet, sånn at man bruker større deler av tastaturet samtidig. Man kan bruke flere fingre å skrive, og skriver da også mer effektivt. Så det er på en måte det som ble værende, og selv disse tastene her, det er kanskje ikke så mange som bruker, jeg vet ikke, page up og page down, eller sånn som numpaden. Det er jo sånn som mange gaming-tastaturer ikke har. Sånn som hvis den delen er borte, så er det vel 75%, og hvis den delen er borte, og topptastene, så er det 60%. Og det er jo fordi man svært sjelden bruker det i spill, men siden jeg har vært en sånn gammel kontorrotte, så har jeg jo vent meg veldig til å bruke numpaden veldig effektivt. Så det er jo greit hvis man skal liksom skrive budsjett eller betale regninger og sånne ting. Og før jeg jobbet i Telenor også, så ble det veldig sånn vane å skrive tall mye kjappere på den her, enn også måtte gå frem og tilbake sånn og taste inn tallene. Det tar litt lengre tid, så sånn sett er numpaden veldig grei å ha på kontortastaturet i hvert fall. Men sånn som i gaming, sånn som i gamle dager, så var det jo ofte at man spilte to stykker. En spilte på de, og en spilte på de. Og det var jo før man fant opp WASD, som da er litt mer normen nå i moderne spill, at man styrer med disse tastene her, for da har man jo også taste rundt til å gjøre andre funksjoner, som å lade på nytt, eller bruke ting, eller spacebaren til å hoppe, og da måtte man tidligere bruke to hender, og jeg husker at det var et kjempeproblem at man ofte brukte kontroll og alt-shift, men hvis man kom bort i Windows-tasten, så krasjet det alltid spillet. I disse dager så har man ikke så det problemet at hele dataen krasjer liksom, fordi man trykker Windows-tasten, men det kan jo være veldig frustrerende hvis man driver med noe, og plutselig blir kastet inn i Windows, og så funker ikke skyteknappen liksom. Så det... Ok, men jeg skal ta også gjøre det her rent. Ta gjerne og kommenter under hvis du synes det er interessant å høre om tastaturer. Så skal jeg fort finne noen litt mer moderne og litt mer spennende. Så catch them all!